Hvorfor kan kirken ikke tilpasse seg vår moderne tid? Spør noen. Hvorfor nekter kirken å myke opp sin lære? Spør andre. Sannsynligvis ville flere mennesker gå i kirken da. Så hvorfor skal kirken ikke gjøre det? Svar på dette spørsmålet kan vi finne i dagens evangelium. På den tid var det mange av Jesu disipler som sa: «Dette er utåelig. Den slags tale kan en ikke høre på.» Jesus, som vel visste at hans disipler mykket over dette, sa da til dem: «Så dere er ristet over dette. Men når dere da får se menneskesønnen stige opp dit hvor han før var. Ånden er det som gir liv. Kjøtt og blod er til ingen nytte. Det jeg har sagt dere, er ånd og liv. Men dere er noen blant dere som ikke tror.» Jesus visste nemlig fra første stund hvem det var som ikke trodde, og hvem som kom til å forråde ham. Så la han til: «Derfor var det også jeg sa dere at ingen kan komme til meg uten at Faderen gir ham det i gave.» Fra da av var det mange av hans disipler som trakk seg bort og sluttet med å følge ham omkring. Jesus sa til de 12: «Vil kanskje dere også gå?» Men Simon Peter svarte: «Herre, til hvem skulle vi gå? Det er du som har det evige livsordet. Vi tror, og vi vet, at du er Guds hellige.» I dag forklarer Jesus vanskelige ting. Vanskelige, men kjempeviktige samtidig. Det var så tungt til å godkjenne at noen av disiplene bestemte seg for å slutte å følge Jesus. Og hva gjør Jesus? Han lar dem gå. Han løper ikke etter dem og ber dem ikke om at de må bli igjen. Nei, han sier ikke: «Kom tilbake, vær så snill, beklager, jeg skal endre min lære og skal tilpasse den til deres nivå og deres svakheter.» Nei, han lar dem gå. Mer, han spør de andre: «Vil kanskje dere også gå?» Dette viser meg at essensen av evangeliet ligger i dets uforanderlighet. Det som må endres, er formen, men ikke essensen. Vi må søke i dag nye former for den gamle lære, gamle, men alltid aktuell. men fristelse er stor. Fristelsen til å si det er nok å være en god mann. Det er nok å elske hverandre. Å være en god mann må ha en referansepunkt, ellers hver mann skal få sin egen definisjon av kjærlighet. Tyv skal si at han stjeler fordi han elsker. Morder skal si at han dreper av kjærlighet, og så videre. Og alle disse mennesker kunne si at de er gode personer. Derfor er det så viktig å prøve å tilpasse mitt liv til evangeliet, og ikke tilpasse evangeliet til livet mitt, fordi da blir det alltid mitt evangelium, ikke Jesus sitt evangelium. Og hva hvis noen sier, jeg vil ikke godkjenne det. Det er dømt, og ikke for meg. Jesus skal la ham gå. Med sorg, men skal la ham gå. Og skal vente på hans gjenkomst med åpne armen. Jesus er mester i å vente.